ferdig med sangen om våre. Her kommer rånesangen! Så da er vi jo nødt til å lage nasjonalsang da. Svartedauen heter den. Vi har voldtatt campingvogna til Øystein Sund. Og så synger vi et slutt live. Vi speeder opp låta til Øystein. Hør her nå, hør, nå. Ja, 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 og så synger vi oppå. Bra, vet du. Vi er mellom Elgestad og Rådafoss. Det er noe det er litt av bru. Som var så smalt ingen verken kunne møtes eller snu. Der kom det en dag pakkis familie med BB og campingvogn. Monterte mitt på brua, og så var helvete i gang. Og midt imot kom en traktorlass, med kjempedritt av bønneri. Og bakfra kom en felles kjøpte trailer med 18 tonn gjørsel i. En av dem vil hjelpe til, for bønder og svartinger blir krasj. Så de åpna felles kjøpes lastbil, og på svartingene bønner kastet bæsj. Så sto de der og klødde seg, og lukte på hva faen gjør vi nå. Jeg sa at det vokste, forsterkningen kom, og kvelden kom sigende på. Da så pakker sjeiken til felleskjøpersjefen, jo kom med meg og du dør. Og felleskjøpersjefen spittet snuset sin og sa, jeg er litt på tiden du blør. Yeah. Ja, den der kalte jeg noe. Jo, sommernatta var lys og lang, og det kom BMW på BMW med svart. Det var negere fra Moelven og tyrkere fra Loelven og irakere med Hitler bart. Det kom busser fulla innenfor, alkeser som stinker øl, drittonger og kjæringmas. Og alle som fikk kjørende var både klare og førende for borgerkrig og kumøk og hat. I en bonde hadde vært høy og strømmet i gater, og bonden var en gammel sinne jøde hater. En gammel pakke sa det tretton dyna midt i bleia, han dro litt i penis, detonerte hele greia. Det var kaos og endet med anleggsmaskiner, kalasjnikov og ski hadde kuler som viner. Og før sola steg uten mask og ski, så var det ødelagt liten by.
Og sommeren gikk og de fikk skaset av gaver Fronten i bunker og skyttegraver Og da det kom et kavaller på flere hundre tonn Fikk de støtte fra Karl i Hagens Folkeblodsfond Og da plutselig kom et for jævlig smell Du kunne høre og se det neste prest i LOL Det bygda ble borte igjen og tom for maski Så det skrang deg råd i sin halv fukket spy Og siden har ingen sett dem bortsett fra en og annen foturist Som kan melde om et kjempetiget teater med en og annen jævskutmetist Det her jeg har noen av meninger, og at de fleste holder kjeft, det trist For av resten vår har sagt at på gamle hjemme her er hver eneste pensjonist og sist Yeah!